Ja. God morgen, eller hva er klokka egentlig? To! Jeg har rovet litt, og så har jeg vært i dusjen og brukt sikkert en time på hud og hår til sammen. Ny dag, nye muligheter. I dag er siste gruppetime med oppmerksomt nærvær som fokus. Forrige time så fikk vi jo spørsmål om hvem har gjort det hjemmelekse. Så dro de veldig langt, så det var liksom stille veldig lenge før en og en brøyt og sa... Nei, det var vanskelig. Ja, jeg klarte det en gang, to ganger. Jeg tror det var jeg og en til som ikke sa noe. Så jeg håper ikke vi blir holdt på pinebenken like lenge i dag, fordi det var ikke gøy. Neida, det er jo bare å si at jeg fikk det ikke til, eller jeg glemte det bort, men jeg er så redd for at han, min terapeut, ikke skal ta meg seriøst. Men det er bare at jeg synes det er vanskelig å huske det. Og hvis jeg har på alarm, så passer det ikke, ellers har jeg ikke noe lyst. Selv om det bare tar sånn 2-3 minutter, at man bare skal høre sånn, pust inn, pust ut. Men jeg er sånn der, går sikkert ikke uansett. Fordi jeg er så negativ. Jeg husker kjæresten min, det var en av de første tingene han sa til meg, for jeg spurte han. I starten på forholdet vårt, så sa jeg sånn, ja, hva liksom liker du best med meg? Han bare, nei, jeg tar så positiv. Jeg bare, it's about to change now! Nei, men er ikke det vanlig, at man er litt sånn ekstra positiv i starten? Så bare viser man sine true colors! I går, etter mye om og menn, jeg var hos Mathilde, så rart. Vi bare sånn, det er så rart at vi har flyttet fra hverandre. Jeg var hos Mathilde, og så kom jeg hjem, og jeg har mast i så mange kvelder på rad nå. Til kjæresten min om at jeg har så lyst på brownies. Men han, vet du, han vil heller lage sjokoladekake, og jeg bare sånn, ah, men brownies, det er noe annet med brownies. Det er sånn seikt og juicy, mens sjokoladekake er sånn, ja, sjokoladekake kan være juicy, men den er litt tørrere, dere skjønner jeg mener. Så jeg bare stakk innom meny på vei hjem. Kjøpte meg brownies, og nå har jeg åpnet den feil vei da, men er det noen som har smakt det potetgullet her? Trøffel potetgull. Ava. Det er frokosten sin det. Jeg drar om sånn 2,5 timer cirka. Nei, 2 timer. Og jeg har heldigvis ikke noen greier jeg skal gå gjennom i dag. Jeg har også kjøpt den her, fordi typen min er så glad i ananasjus. Jeg har ikke smakt akkurat den her, men jeg er veldig glad i når vi har taco og sånn, og hvis vi har ananas på taco, så drikker jeg alltid den jusen fra ananasboksen, men jeg synes den er så god. Oi. Og den var veldig lik den ananasboksen. I was waiting in the lobby of the hotel I was at, and then Kenshi came around the corner, and then we... Da jeg kommer frem, det er så typisk min flaks, men først må jeg ta trikk, og så må jeg ta vanen. Og i det jeg skulle gå av på trikken, så var det 3 litt eldre damer som spurte om de var på vei til Ullevål sykehus. Jeg bare nei, så prøvde jeg å forklare hvordan de kom seg dit. Og så holdt trikken på å begynne å gå igjen før jeg kom av. Og så mistet jeg T-banen egentlig, skutte jeg. Åh, men klokka er 10 på, så jeg rakk det. Jeg er litt nervøs i dag, fordi det skal jo komme tidligere kursdeltagere. Snakke om hvordan de har opplevd det her. Og det er jo alltid litt skummelt å hilse på nye, men jeg er jo en del av en gjeng. Nei, men det gjør det sikkert bra. Men det er jo skummelt da. Da er jeg på vei hjem, ferdig. Jeg ble igjen en halvtime. Veldig typisk, fordi akkurat i dag så spurte jeg kjæresten min om han kunne hente meg, fordi jeg har så jævlig vondt i huet, og jeg har litt angst, så jeg ble litt sånn grudde meg til T-baneturen hjem, så han kunne hente meg. Jeg holdt igjen psykiateren min for å nevne at Ritalin er liksom, føler ikke det funker like godt lenger, og dette med hårtap, og det var vist ikke så kjent for han, så han googlet litt og leste i noen sånne legekataloger om at det kan være en lære en vanlig bivirkning eller noe sånt. Så jeg skal lese meg litt opp på Strattera, fordi det var det jeg mente jeg gikk på som barn, som fungerte til slutt, og Aduvans. Og så skal jeg finne ut av hvem av de to som jeg har lyst til å begynne på. Strattera er jo ikke... De sier at Strattera ikke er sentralstimulerende, det som liksom påvirker dopaminer og sånn. Og jeg bare, men det er der jeg vil at medisinen skal touche, sa jeg. Det er jo på dopaminsenteret. Så sier jeg, men jeg har hørt veldig mye bra om Aduvans, og så sier han, ja, men det er jo amfetamin, og de som gjerne kan være litt positive til det, er gjerne de som gale, men altså at det kan være de som liker en sånn rusa-effekt, og jeg bare, mye gud, nei takk. Men jeg skal lese litt om det. Åh, fy faen, hodet mitt banker så jævlig. Jeg skal lese litt om begge deler. Finne ut av, ja, jeg nevnte det med hårtap, at det stresset meg, og det tok han kjempeseriøst, liksom. Så da sa han at, ok, men da fortsett å ikke ta Ritalin nå, bare kjenn litt til på det. Hva som liksom er forskjellen og sånn. Åh, hodet mitt, åh, shit, det gjør så vondt. Og
så ringer jeg deg neste onsdag, sånn. Fordi ifølge kroppen min, som takler Ritalin, så takler jeg godt og kan gå opp til 60. Men jeg bare, nei. Åh, 60, det er mye, for å si det sånn. Jeg bare, nei, men da kommer jeg til å miste håret i et fortere tempo. Kan jeg ikke gjøre. Så hadde jeg ikke fått håravfall av Ritalinen, så hadde jeg gått opp til 60. Men nå er jeg rett her. Stakkars kjæresten min var da, klokka 7. Han var klokka 7:30. Så typisk. En av dagen jeg spør om han kan hente meg. Ja, nå må jeg på tisse på meg også.